ordet rundkjøringen ved ambassadestrøket. Dette en rundkjøring man må passere ofte for å komme seg til flyplassen. Der var det kaos. Der var det tett trafikk. Der løp alle rundt. Og det var vel den første liven jeg hadde med mobilen som gikk på NRK. Og da var jeg selv ganske rystet. Og for første gang i min karriere så klarte jeg ikke å holde tårene tilbake. Det jeg fikk spørsmål om, var om det jeg så rundt meg. For det jeg så var at alt fra den søkkrike forretningsmannen i Wazir Akbar Khan-strøket pakket sammen alt han kunne ta med seg i de skuddsikre bilene sine. Alt fra han til tiggeren ved rundkjøringen rasket sammen småpengene sine og løp rundt. Altså, det var panikk på så mange plan at han tiggeren som har vært gjennom de 40 år med konfliktene, han har jo ikke noe å frykte sånn sett. De kommer jo ikke for han, men han var også redd. Og det preget meg under den direkte rapporteringen. Så hva som skjedde den dagen, ikke fått et fullgodt svar. Men det skal sies at Washington Post hadde en veldig grundig gjennomgang av de kritiske timene den søndagen. De har snakket med Taliban-kommandanter, de har snakket med amerikanske generaler, afghanske generaler, altså tidligere regime, og dannet et bilde av hva som skjedde. Og det var veldig interessant å lese. For det de sier der er at Taliban hadde en avtale med amerikanerne om at de skulle ikke komme inn i Kabul. De kunne holde seg på utsiden. Og der skulle de være til man forhandlet frem en overgangsløsning med Ghani-regimet. Dette var ifølge amerikanerne kommunisert til Ghani-regimet. Taliban kommer ikke inn. Vi har gjort en avtale med dem. De holder seg i utkanten, og så gir du makten fra deg på en eller annen måte, på fredelig vis. Taliban holder sin del av avtalen. De er i utkanten. Og så det som utløser panikken er ifølge Ghani at hans livgarde, hans livvakter, stormer inn på kontoret og sier at Taliban stormer presidentpalasset nå. De går fra rom til rom og jakter på deg. Og i den panikken så sier han at jeg hadde ikke noe valg. Det er hans egen forklaring. Jeg ble dratt inn ombord et helikopter og måtte komme meg ut. Rakk ikke å ta med meg klærne mine. Tok med meg kona mi og mine rådgivere. Og da den nyheten kom, det var det som utløste panikken. Og folk ute i Kabuls gater skjønte at presidenten er ombord et av de 40-50 helikopterene. Jeg har aldri sett så mye helikopter over en by. Det var skytteltrafikk, det var ambassader, og det var som en krigszone. Og da den nyheten kom, så jeg at afghanske soldater og politifolk som fortsatt stod i gatene begynte å ta seg uniformene. Da tenkte jeg, nå rakner det. Og så fikk vi vite i denne Washington Post-saken hva som skjedde. Ghani flykter, nyheten sprer seg, det blir panikk i Kabuls gater. Allerede i de første timene så vi tegn til plyndring, ran, folk som ble ranet, folk som ble frastjålet biler. Taliban sitter på utsiden, de har jo sine spioner i byen. De kontakter deres toppleder, Berader, kontakter sin kontakt, altså i Doha, en amerikansk general, kommuniserer direkte med han og sier, hva er det som skjer? Nå er det panikk i Kabul, alt kollapser, Ghani har rømt. Hva gjør vi nå? For nå er det anarki snart i Kabul. Og amerikanerne får to valg av Taliban. Enten så sikrer dere byen, eller så lar dere oss gå inn. Og da hadde amerikanerne ganske enkelt sagt til Taliban, vi er ikke interessert i å sikre byen, vi tar flyplassen, den rører ikke dere, dere kan gå inn i byen. Og det var da Taliban stormet inn. Så det er det nærmeste jeg har kommet på en form for forklaring på hva som skjedde den søndagen. Hvordan Taliban kom dit, hvordan Taliban klarte å ta hele landet i løpet av 11 dager, det er et veldig stort spørsmål. Ja, og vi kan gjerne komme tilbake dit, men jeg har lyst til at vi skal dele litt mer med dette drama i august egentlig, for det er jo ganske spektakulært, og du har en periode på 14 dager midt i august 2021, da hele verdens oppmerksomhet er rettet mot Kabul, eller egentlig mot et lite frimerke i utkanten av Kabul, som er flyplassen, hvor det utspiller seg et dramatisk drama med masse afghanere som forsøker å komme seg ut. Meldingen fra det internasjonale samfunnet er jo egentlig tydelig. Nå rakner det, nå gjelder det å flykte, nå er det en åpning. Dette skjer jo i et politisk klima der vi i Vesten har gjort alt vi kan for å reise de høyest mulige veggene vi kan og gjøre det umulig egentlig å komme seg til Vesten og søke om asyl på politisk grunnlag.
plutselig kakker vi et kjempehøl i den muren. Etablerer en luftbro til Kabul og sier til alle afghanere at hvis du i hele tatt skjønner ditt eget beste, så må du komme deg ut nå. Og det alle afghanere vet, som også har tenkt gjennom mulighetene for å komme seg ut, det jo at det hølet, det kommer ikke til å stå åpent veldig lenge. Og det gjorde det heller ikke. Så det jo en helt, helt paradoksal situasjon. Og det viser jo den dårlige planleggingen, hvor dårlig planlagt denne utrekningen var. Det var jo en direkte konsekvens av dette. Og det Kristian sier jo helt riktig, fordi jeg stod på bakken, og min beskjed, jeg hadde jo tett kontakt med ledelsen som nesten hvert kvarter, jeg ringte dem hvert kvarter og rapporterte, og fordi de var veldig interessert i at jeg skulle iverksette evakueringen min, for det var jo planen før jeg reiste inn. Vi fryktet jo ikke at Taliban skulle komme til makten, men det vi fryktet var at kanskje flyplassen blir satt ut av spill av en eller annen rakett eller et eller annet sånt, at hvis det skjer, og mine utreisemuligheter begrenses, så må jeg komme meg inn til flyplassen, til den norske styrken. Vi hadde allerede snakket med forsvaret. Jeg var i kontakt med styrkesjefen og hadde numret hans på WhatsApp og hadde i gang satt en dialog og sagt til han, Bent, hvis det skjer noe, så slipper dere meg inn. Ikke noe problem. Så det var liksom vår vei ut. Og det det vi diskuterte i de timene Taliban var på vei inn, eller vi trodde at de var på vei inn. Så til slutt så tok vi den avgjørelsen. Jeg var uenig i det. Jeg mente at vi burde være der, for jeg argumenterte med at Taliban selv om vi frykter at det kan bli et blodbad i Afghanistan eller i Kabul, så ikke Taliban, basert på det de har sagt i forkant, interessert i å gå ut til vestlige mål. De har hatt et ganske omfattende samarbeid med amerikanerne. Jeg fant det veldig usannsynlig at Taliban, det første de gjør, å komme inn i Kabul og gå ut til vestlige borgere. Da hadde de skutt seg selv i foten, for de helt desperate etter anerkjennelse. Så det var det jeg argumenterte med overfor ledelsen. Men de må gjøre sine vurderinger, og lang historie kort, de bestemte at jeg skulle dra til flyplassen. Og da ble jeg jo vitne til dette, da ble jeg vitne til denne panikken. Da jeg kom dit, så var klokken 5. Allerede da hadde ganske mange mennesker samlet seg, men den der rushet hadde ikke begynt. Jeg stusset over at i det jeg kjørte inn, fordi den sivile flyplassen, det var ikke der du kjører inn en annen port. Det 4 porter til den militære delen hvor utlendingene var. Så jeg kom inn til det som heter East Gate, veldig kjent for alle som har vært der. Kommer nærme den porten og ser allerede en ganske stor folkemengde som har med seg bagasjer. Og som afghaner så vet jeg at når fattige folk og vanlige afghanere skal ut og reise i den store verden, så pynter de seg. Da går mennene i dress og damene har tatt på seg finstasen, og barna pyntet som om de skal i bryllup. Ikke sant? Det ballkjoler og små dresser og sleiker og veldig søtt lakksko. Stod 300-400 mennesker på siden av veien med bagasjer og esker og med flyttelass. Hva skjer her? De så ut som de var forberedt på å reise, og de var veldig rolige. Smilte og ringte rundt og tok bilder og i det kaoset. Så gikk jeg bort igjen, men bare, hvorfor dere her? Det jo militær flyplass. Nei, vi fikk beskjed, for de sto på en eller annen liste hos kanadierne, og en eller annen fra kanadisk ambassaden hadde sagt, kom dere til den og den gaten, så slipper vi dere inn. Så der sto det en gjeng med afghanske familier som håpet på å komme seg inn, og så sto det veldig mange andre desperate med papirbunker i hendene, som håpet på at de skulle komme seg inn, ikke sant? Og jeg visste jo at det var longshot. Den porten der var ikke ment for det. Så jeg kom meg til porten, der jeg helt alene klokken 5. Tyrkerne har ansvaret for sikkerheten. Det er fullstendig panikk hos tyrkerne. De nekter å slippe noen som helst inn, selv vestlige borgere, selv om norske styrkene har sagt til dem at vi har en borger eller vi har norske borgere som kommer inn, nekter å åpne porten. Jeg blir stående der helt alene fra 5 til 5 timer, og så ser jeg at etter hvert så er det i hvert fall 30-40-tals vestlige borgere, afghanere med kanadiske og amerikanske pass, som står rundt meg, fortsatt alt under kontroll, og så begynner panikken. Da har ryktet spredt seg i Kabul at hvis du kommer deg til flyplassen, så er du sikret en billett ut av Afghanistan. Men afghanske grensevakter tilhørende det gamle regimet har siste sjekkposten før den porten jeg står ved. Det er 400 meters avstand. Jeg ser den porten der borte. De har klart å holde denne folkemengden unna den siste porten inn til den militære flyplassen. Der står vi med vestlig pass, og så står alle andre, tusenvis av afghanere på utsiden. Så ser jeg en av de afghanske grensesoldatene som hadde ansvaret, eller kommandanten deres, kommer løpende, svett, bort til vår port,
og sier, kan dere noen av dere tyrkisk? Jeg bare, nei, vi kan ikke tyrkisk, men vi kan prøve på engelsk. Så han banker på den porten, de åpner luka, og så prøver han å forklare på pashto til han at du, jeg har 3000 mennesker der ute som sier at de har jobbet for utlendingen, de har jobbet for NATO. Hva vil dere jeg skal gjøre med dem? For jeg kan ikke holde dem tilbake mer. Jeg har plassert 4 biler på tvers, og vi er 5 mann, og jeg tilhører gamle regime. Jeg må komme meg vekk herfra. Taliban står på utsiden. Gi meg noen ordre. Hva skal jeg gjøre? Skal dere slippe dem inn, eller skal jeg be dem dra hjem? Jeg vet ikke hva som foregikk i hodet på tyrkeren, for han, det eneste han sa, fuck off. Og så lukket han luka. Mm. Såpass mye engelsk kunne denne kommandanten. Sa han det der F-ordet til meg. Jeg sto der helt sjokkert. Jeg bare, jeg tror det. Ok, sier han. Å ja, ok, sa han det til meg. Fint, ok. Spurta enda raskere bort til porten. Fjerna bilene, slo opp porten. Og slapp de 3000 menneskene inn. Mm. Det gikk fra at vi hadde alt under kontroll ved porten, til at jeg og de andre sto presset opp mot porten sånn de neste 6 timene. For det kom flere og flere mennesker. Det var ikke plass til å sette seg ned. Det var ikke plass til å legge fra seg bagasjen. Vi sto ansikt til ansikt. Jeg hadde folk som pustet meg i nakken, i ansikt. Jeg pustet en annen i nakken. Sånn sto vi som sild i tønne. Og det kom flere på. Og tyrkerne, om de hadde panikk før, så nå har de i hvert fall panikk. Så det var situasjonen på bakken. Alle som prøvde å komme seg til de ulike portene, fordi ryktet hadde spredt seg om at... og da vi så denne stormingen, hvor vi ser folkemengden løper ut på rullebanen. Og der var det også en interessant historie, fordi vi så at... jeg var jo på innsiden av flyplassen da, og fikk vite at det sto flere militære C-17-fly, som vi også kom med buken åpen. I det denne folkemengden kom, de var jo helt uforberedt, de amerikanske soldatene, så de sto jo og dannet en ring for å hindre folk å løpe ut på rullebanen. Det hjalp jo ikke, det en mobb som kommer mot deg. Og det første de gjør er å løpe ombord de flyene, for de sto med buken åpen. Så ett av de flyene fylles opp, og ifølge overvåkningsbildene som noen av de soldatene jeg snakket med som hadde sett de bildene, de strømmer inn i det flyet, og piloten ombord det flyet får panikk, i stedet for å bare holde hodet kaldt, at liksom disse menneskene kommer seg ikke av flekken, de var ikke bevepnet eller noe som helst, så får han panikk, lukker en buken, og begynner å taxe ut på rullebanen. Det er det flyet vi så som folk klamret seg til. I den panikken han tar av med folk på både vinger og på dekslene som dekker til hjulene, og han tar av, og i det flyet tar av, så ringer folk ombord det flyet til sine slektinger og sier at jeg er på vei til Europa og USA. Så bare ta med deg fetterne og brødrene og alle dere kan. Kom dere til flyplassen. Flyene står klare. Og da ballet det på seg. Og det bare spredte seg over hele folk fra utenfor Afghanistan, altså utenfor Kabul, prøvde å komme seg inn til byen og til flyplassen. Og det var de ukene vi så panikken rundt flyplassen. For ryktet hadde spredt seg. Du trenger ikke noen papirer for å bevise at du har jobbet for utlendingene. Kom deg til flyplassen. Flyene står klare. Ja, dette er jo veldig interessant, og dette er jo egentlig en vitneberetning som går langt, langt lengre ned i detaljene enn det aller meste av det jeg har hørt. Så det er jo spennende å høre rett og slett hvordan folk tiltok seg informasjon og hva slags beslutningsgrunnlag de hadde. Men hvis vi løfter blikket litt, så tenker jeg at på mange måter så var jo det som skjedde i august også beretningen om et varslet mord. Og her er det jo et enormt sprik, tenker jeg, mellom den overordnede politiske retorikken som for den saks skyld norske politiske ledere, ledelsen i NATO, amerikansk politisk lederskap ytrer, altså Biden en måned før Kabul falt, så sier jo han med stor overbevisning om at den afghanske regjeringshæren er sterk, har en helt annen kompetanse og utstyrsgrad enn disse Taliban-gutta, så det er ikke noe tvil om at de vil klare å holde unna, og sier det med stor overbevisning, og det er selvfølgelig en politisk leder som skisserer en ønsket fremtid. Han vet jo mye bedre enn noen av oss, for han leser rapporter som han får fra sine tjenester hver eneste dag, at sånn står det overhovedet ikke til, og at dette kan gå veldig galt veldig fort, men
virkelighetsoppfatningen blir jo likevel veldig preget av disse politiske narrativene, mm. som da egentlig ikke forankret i det som den virkelige situasjonen i det hele tatt, og så får vi dette sjokket, ikke sant? Mm. Og da vil jeg si at vi i pressen, både norsk presse og vestlig presse, har virkelig forsømt sin oppgave, fordi vi var med på å spre dette narrativet. Vi har sendt på en måte rapportert ukritisk om det som har skjedd i Afghanistan. Vi har tatt det lederne våre har sagt for god fisk i alle år. Og det er jo derfor folk her i Norge, vanlig mann på gata, som afghanerne er sjokkert. Hva var det som skjedde i Afghanistan? Vi trodde vi hadde kontroll. Vi trodde vi trente 300 000 soldater. Vi har brukt milliarder av kroner på bistand og utvikling og militær støtte. Hvordan kan dette falle sammen som et korthus? Og det er det jo vi som ikke har gjort jobben vår. For vi har jo nærmest rått sendt det vi har fått fra offisiell hold. Nå er Afghanistan et komplisert sted å reise til, jeg forstår det. Det er mange hensyn å ta. Det er ikke bare å sette seg på et fly og reise til Afghanistan og dekke det som skjer ute i distriktene. Det er jo ikke uten videre at det blir kalt verdens farligste land. Jeg har vært heldig, jeg er afghaner, så jeg kan reise under dekka av det å være afghaner. Litt lettere for meg, men for 90% av andre journalister. Så det står ikke på viljen til mine journalistkolleger, men jeg mener jo likevel at vi ikke har gjort jobben vår når vi har så gitt Afghanistan så mye spalteplass i 20 år, men likevel ikke klart å plukke opp de signalene som var der. Og dette skjedde ikke bare nå i 2021. At Taliban var på fremmarsj, det har de vært i nesten 10 år, ikke sant? Men det bildet kom ikke frem, og derfor er verden i dag sjokkert over at de er tilbake ved makten. Så er det jo et element til i akkurat det da, og det er at våre egne myndigheter, altså både politiske myndigheter og militærledelse, har jo satt inn mye ressurser på å tilby en beretning om hva som skjer i Afghanistan som legitimerer nærværet der. Ja. Sånn at man har jo på mange måter stått opp i en ganske kraftig informasjonskrig her hjemme også. Og det jeg sier nå er jo ikke noe hemmelighet, altså det er jo bare å lese lærebøker som brukes på Forsvarets høyskole, så er det jo lange kapitler om hvordan man driver en informasjonsoperasjon mot egen befolkning for å opprettholde legitimiteten om en militær operasjon. Dette er egentlig, det høres veldig kontroversielt ut når jeg sier det, men egentlig er dette helt ukontroversielt. I mange år var vi jo tid. Da kan man jo også si at media og kanskje også forskere for den saks skyld i stor grad har sviktet Absolutt. Sin oppgave ved å kjøpe den versjonen som har blitt tilbytt relativt billig. Ja. Det var jo en periode i 2003-2004 hvor den samme artikkelen med den samme teksten ble trykt i lokale medier over hele Norge. Ja. Eneste forskjellen var at det var en annen soldat fra gang til gang, men historien var den samme. Og det ble ikke en skandale. Nei. Men vi har sånn naiv tro på at sånn skjer ikke i Norge. Dette er det bare amerikanerne som driver med. Hvor de liksom regisserer ting, og de liksom gir, liksom skreddersyr et narrativ, et bilde av sine soldater, og så sender de det ut, og inviterer de pressefolk. Det er jo samme formelen som blir brukt overalt. Og det er som Christian sier, det høres kontroversielt ut, men det er business as usual, det er ikke noe overraskende ved det. Det som er overraskende er at vi ofte slukte dette rått. Jeg har mistet tellingen på antall ganger norske pressefolk har reist inn med norske styrker og norske politikere til Afghanistan, sittet på pansrede kjøretøy og prøvd å dekke den krigen fra en panservogn. Jeg skulle ønske vi brukte 10% av de ressursene på å prøve å komme oss ut og snakke med afghanerne. Ikke dra til Afghanistan sammen med en forsvarsminister som har en åpenbar agenda. Og det holdt vi på med i 20 år, og i dag sitter vi sjokkert over det som har skjedd. Det er egentlig ikke så sjokkerende. Det som er sjokkerende er hvor raskt det gikk, men at Taliban var på fremmarsj, at Taliban var på vei mot Kabul, det bildet har vært der lenge. Og det at de gikk så raskt, det var jo minst like sjokkerende for Taliban som det var for noen andre. De satt jo der plutselig med et kjempeproblem. Som du skisserte, så var jo Taliban selv i kontakt med amerikanerne egentlig for å slippe å gå inn i Kabul. For de visste jo at i det øyeblikk de måtte gå inn i Kabul, så satt de med en kjempeutfordring. De skulle ta ansvar for sikkerheten, de skulle holde disiplin på sine styrker. Dette hadde de jo prøvd en gang før, ikke sant? I 1996, da de inntok Kabul, og mange av disse lederne, de fleste av disse lederne har jo vært med helt tilbake fra Talibans opprinnelse på begynnelsen av 90-tallet, så de har jo erfaringene, og ble rett og slett tatt på senga over at det gikk så lett.
Og så kan vi jo parentes bemerke at det en gunstig ting med at det gikk så lett. Mm. Og det jo at vi sparte ganske mange afghanere for mye lidelse. For Absolutt. En langtrukken krig i urbane strøk i Afghanistan, det hadde ikke vært noe fint scenario. Det var så mye våpen i Kabul. Mm. Det var så mye våpen i Kabul i private hender. Politikere som hadde personlige livvakter. Og, altså byen flommet over av våpen i det Taliban kommer inn. Og frykten var jo helt reell for at noen fra den gamle Nordalliansen, folk fra Panjshir, ikke sant, som har all grunn til å frykte Taliban, de har jo stått mot dem i alle år, at de skulle liksom prøve å forsvare sine posisjoner. Heldigvis vil jeg si at det ikke skjedde. Det ble nesten ikke avført et skudd da Taliban kom inn. Og det veldig bra for afghanerne. Og det første Taliban gjør jo å gå fra hus til hus for å samle inn disse våpnene. Og der har vi også sviktet, fordi vi rapporterte mange av disse husraidene, hvor de banker på dører. Jeg snakket med flere av de som eier de husene, i blant annet ambassadestrøket, og de sa vi opplevde ikke Taliban som truende. De banket på døra, presenterte seg, og sa vi her kun for å samle våpen. Har dere våpen som dere har fått delt ut av gamle regime eller i privat eie? For dere skal ikke få ha våpen. Og Taliban... Folk jo redd Taliban, så når de banker på døra, så tuller du ikke med Taliban. Ikke sant? Så da overleverte folk fra seg massevis av våpen. Så de klarte jo å avvepne Kabul på dager. Mm. Ikke sant? Altså, jeg har ikke tellinga på antall millioner og milliarder vestlige land har brukt på å forsøke å avvepne det afghanske samfunnet. Men Taliban bare banker på døra, og folk står der klare med våpnene. Ikke sant? Mm. Så, og disse på en måte husbesøkene ble rapportert som at Taliban går fra hus til hus for å jakte på opposisjonelle. Jeg vet at det enkeltstående hendelser hvor Taliban-soldater og kommandanter har tatt saken i egne hender. Vi vet beviselig at de har gått etter minoriteter i noen tilfeller. De har gått etter klaner, blant annet i Kandahar. Utenfor Kandahar det en grenseby som heter Spinboldak. I den siste offensiven, i det de tar disse områdene, Taliban kommer inn, så var det hevntokter på den klanen og ledere i den klanen som i alle år har kontrollert disse områdene. Mm. Så det har vært tilfeller av hevnaksjoner, men jeg har ikke sett bevis på at Taliban fra ledelsens side har igangsatt systematiske hevnaksjoner mot sine motstandere. Jeg har sett det motsatte, og det det vi så rundt flyplassen, at Taliban tilrettela for at jeg aner ikke om det var mellom 100 og 200 000 mennesker som ble evakuert de to første ukene, alle de ble evakuert via Taliban-sjekkposter. Mm. Alle de hadde Taliban fått navn på, og det var Taliban-soldater som sjekket de navnene, sjekket ansiktene, ID-papirer og slapp folk forbi. Og dette jo mennesker som representerer alt det Taliban sto imot i alle år. Dette jo forræderne, ikke sant? Mm. Men likevel så tilrettela Taliban for den evakueringen. Og det beviser jo at hvis de var ute etter å ta regimefolk, hvis de var ute etter å ta kritikerne sine, så var jo dette første rekke de menneskene de ikke skulle latt gå. For det kunne Taliban gjort. De kunne jo nektet å la folk passere disse sjekkpostene sine. Men der hadde de et ganske detaljert samarbeid med amerikanerne, og de gjorde det sannsynligvis for å få litt goodwill hos amerikanerne og Vesten, om at liksom, se her, vi samarbeider, vi lar deres folk komme seg ut. Så det bildet kom ikke helt frem i den vestlige dekningen. Nei, og her tenker jeg det kanskje relevant å ta et lite historisk tilbakeblikk også, fordi at når så mange var redd for Talibans hevntokter, så hadde jo det noe å gjøre med hva som skjedde i 2001, for 20 år siden, da Taliban mista makta, hvor hevntoktene mot Taliban var av et ubeskrivelig sin grusomhet. For åpen kamera. Utenfor Mazar så ble tusenvis av Taliban-soldater stengt inn i metallkonteiner og stekte til døde i sola ute i ørkenen. En massakre som man fra internasjonal side egentlig har lagt lokk på senere. Det har vært mange initiativer til å gjøre en gjennomgang av dette. FN har utført en rapport som har blitt lagt i skuffen etter tungt internasjonalt press fra selvfølgelig også våre nærmeste allierte. Og det jo bakteppet selvfølgelig også for at så mange frykter Talibans hevn i den situasjonen som oppstod i
august nå. Helt riktig, og bare supplere det du sier. Mannen som sto bak den massakren mot Taliban, hvor det antas at 3000 Taliban-soldater ble slaktet ned, general Dostum, som var den store kongen i Nord-Afghanistan, han hadde norske styrker og norske myndigheter et godt samarbeid med, fordi det hans områder vi hadde våre styrker i. Han usbekernes store sønn, mektig fyr, ble senere vicepresident i landet. Og det viser jo, ikke sant, hva slags samarbeid man har hatt med disse krigsherrene som har blod på hendene. Og Dostum var jo en av de lederne som en uke før Taliban kommer inn i Kabul, raslet med sabelen og foran TV-kameraene og sa at har dere glemt Dashti Barchi, altså denne ørkenen hvor han drepte de 3000 soldatene. Så der kom han jo med innrømmelsen også. Han så inn i kamera og snakket til Taliban at ikke tro at dere slipper unna med den offensiven. Ikke glem Dashti Barchi, med direkte henvisning til den massakren som hans styrker utførte. Så sånn har ting foregått i Afghanistan. For ikke å snakke om det som skjedde i Kabul da Taliban ble jagd ut av Nordalliansen tilbake i 2001. Da var jo vestlige journalister med Nordalliansen, og de torturerte og drepte Taliban-soldater for åpen kamera. Så dette er jo godt dokumentert. Og for ikke å snakke om, hvis vi skrur tida litt tilbake, grunnen til at folk fryktet den 15. august, Talibans reaksjon når de kommer inn i Kabul, er jo at Taliban også har veldig mye blod på hendene. De er jo ikke akkurat kjent for å være moderate. Og noe av det første de gjorde tilbake i 1996, da de tok Kabul for første gang, var jo å storme inn på FN-hovedkvarteret, som er et diplomatisk område. Der hadde en tidligere sovjetstøttet president, Najibullah, søkt tilflukt med broren sin. Og han ble jo hentet ut. Han representerte jo alt det igjen Taliban sto mot. Og han ble drept på verst tenkelig vis. De rapportene jeg har sett tyder på at han ble torturert i hjel. Dette er ikke ting jeg har sagt på TV, for det er vanskelig for folk å fordøye, men jeg vil gjerne dele de detaljene her, fordi det forklarer den frykten folk har for Taliban. De dro ut neglene hans, de trakk tennene hans, de plukket ut øyet hans, de dro ut håret hans, det samme med broren, de brakk beina hans, før de festet han til et kjøretøy og slepte han til det bare var kjøttrester igjen, og han døde, og så hang de, han og broren, etter lyktestolpe, en trafikk, sånn, ja, en sånn trafikkbod, eller hva skal jeg kalle det, en sånn lyktestolpe. Og så stappet de dollar og rubler i lomma hans. Og der hang han til skrekk og advarsel i 3 dager. Det var starten på Talibans regime i 1996. Så 15. august, spol frem 25 år senere, så forstår man den frykten han tiggeren hadde, og han rikmannsfyren hadde, for Talibans inntog. Ja, og det er jo ingen grunn til å skjønnmøle Taliban. De har jo stått for en brutalitet som er nærmest ubeskrivelig i mange tilfeller, men det er noe med å ha med seg den historien om at også de vi har alliert oss med har så mye blod på hendene at om man skal skille mellom de, så er skillene nærmest kosmetiske. Ja, og det må vi nok bare ta med oss. Absolutt. Noe av det mest dramatiske som har skjedd politisk de siste par ukene, tenker jeg, er jo at den internasjonale strafferettsdomstolen etter 20 år med politisk press endelig har bestemt seg for å gjøre undersøkelser i Afghanistan, men da bestemmer seg for at de undersøkelsene bare skal rette seg inn mot Taliban. Tidligere overgrep er ikke en del av mandatet. Det vil jo egentlig, i alle fall moralsk sett, være et overgrep, kriminelt, i min bok, under alle omstendigheter. Men i denne situasjonen så er det jo i tillegg forferdelig uklokt, fordi at det er jo en klar melding til de som de facto sitter med makten i dagens Afghanistan, om at alle andre går fri for de overgrep de har utført. Hvis noen skal holde de ansvarlig for det, så må det være dere. Mens deres overgrep, de skal utsettes for full internasjonal gransking. Og det er jo den følelsen, når du snakker med Taliban, både fotsoldater og lederne deres, det er jo den følelsen de har sittet med i 20 år, at deres frihetskamp mot det de så på som okkupasjon, har jo alltid blitt stemplet som terrorisme. Ikke sant? De mener jo at det er helt urettferdig, det er urimelig. Vi drev ikke med terror. Vi skulle bare frigjøre landet vårt fra klørene til NATO. Ikke sant? Vi hadde på et tidspunkt 140 000 utenlandske soldater som prøvde å
presse på oss et system som afghanere flest ikke ville ha, sier Taliban. Og vi kjempet mot dette, og vi ble kalt terrorister. Jeg var ikke klar over den detaljen som Christian kom med om disse granskningene, men dette bare bekrefter jo det inntrykket Taliban har, at vi er fritt vilt. Alle andre som har drevet med forbrytelser, de slipper unna fordi de var vestlige allierte. Og det er, når du snakker med Taliban, så sier du jo at vi, dette kunne fått en helt annen ende i Afghanistan hvis Vesten ikke hadde gått for hevn mot oss tilbake etter at de styrtet vårt styre, og vi trakk oss tilbake til distriktene våre. For vi, altså jeg har møtt kommandanter som sier at, og da, dette er tilbake i 2010, da jeg reiste rundt, så møtte jeg kommandanter ute i distriktene. Da var opprøret i full gang. Da hadde de jo kontroll på mange distrikter. Og da møtte jeg en kommandant som sa at, vet du hva, da amerikanerne og vestlige styrker kom i 2001, så vi på hverandre, altså oss Taliban, altså kommandantene, så hvem i all verden skal kjempe mot den gjengen her? De driver og bomber oss fra 10 000 meters høyde. Vi står her med rustne kalasjnikoffer. Det er jo dødtløst. Det går jo ikke. Så vi trakk oss tilbake til landsbyene våre, tilbake til madrassene våre, og så opplevde vi at amerikanerne kom etter oss der. Vi fikk ikke fred. Vi kjempet jo ikke. Vi ga opp. Og så kommer de etter oss, og vi er jo krigere. Vi er jo nødt til å forsvare oss, det er deres forklaring. Når vi ikke får fred i moskeen vår, når vi ikke får fred i landsbyene våre, når de sender droner og spesialstyrker midt på natta for å ta en person, så jevner de en hel landsby med jorden, da er vi nødt til å gjøre motstand. Og da sto jo pakistanerne klare til å støtte dem. Pakistanerne sa, kom, dere skal få trene på vår side av grensen. Våpnene står klare. Hvis dere vil, så hjelper vi dere. Og det var da opprøret på en måte fikk vind i seilene. Så, og så sier Taliban, den kommandanten er interessant, for han sa at hvis USA på det tidspunktet hvor vi lå med brukket rygg, hadde trukket oss tilbake, hadde så mye som gitt oss en liten finger og sagt, kom, i forsoningens navn, la oss prøve å inkludere dere, så hadde vi kommet løpende. For vi hadde ingen alternativ. I stedet så gikk de for hevn, og da måtte vi svare. Ikke sant? Og så gjorde amerikanerne det 20 år senere i Doha ved å be Taliban komme og sette seg ved forhandlingsbordet. Men da kom Taliban som en styrket gruppe, ikke sant? Da kom de fra en styrket posisjon. For 20 år siden så hadde de kommet helt gratis. Man kunne kanskje fått et annet utfall. Og så var det jo ikke bare sånn at pakistanerne kom med sin støtte. Det gjorde de, og det er jo en helt vesentlig faktor her. Men en annen faktor er jo faktisk at når disse ganske omfattende militære aksjonene fra internasjonal side startet opp, så gikk jo det hardt ut over lokalbefolkningen. Absolutt. Så det var jo, trigget jo ikke bare motstanden fra Taliban. Det trigget jo også en støtte til Taliban, og etter hvert som du da fikk en konflikt, så ble jo folk tvunget til å ta side, og i mange av områdene av sør, så tror jeg det er en viktig del av dynamikken som ga næring til Talibans remobilisering fra 2003-2004 og utover. Og det startet jo allerede da. Man ser kjernen til Taliban-mobiliseringen i 2003. Som du helt riktig pekker på, så var det en fundamental strategisk feilvurdering fra amerikansk side. Jeg tror vi må bare plassere ansvaret der i Washington. Det var den berømte smoke them out, som Bush sa fra talerstolen. Ja, men at man slo sammen Taliban og Al-Qaida og så dette som to sider av samme sak, ikke sant? Dette. Taliban har jo aldri vært en internasjonal jihadistorganisasjon. De har jo aldri vært interessert selv i noe annet enn Afghanistan. Nei. Det er jo ikke rekruttert den eneste afghaner til Al-Qaidas internasjonale terroraksjoner gjennom 35 år med Al-Qaida-nærvær i Afghanistan, så har de ikke klart det. Det er jo ikke fordi at de ikke har prøvd. Nei. Men det skal sies da, Christian, at Taliban hadde ikke noen internasjonale ambisjoner, men den tilretteleggingen de sørget for grupper som Al-Qaida, definitivt. Det var på et nivå som var så sjokkerende. Vi dro til Afghanistan i 1997 på ferie, fordi måtte han hvile i fred. Min gærne far insisterte på at vi skulle tilbringe sommerferien der. Vi var der i 3 måneder, og jeg ble vitne til ting der. Jeg skjønte jo ikke poenget som en 17-åring at jeg skulle bruke sommerferien min et sted hvor vi hører at musikk er forbudt. Du blir banket opp hvis ikke du har langt nok skjegg. Kvinner må dekke seg med burka. Det er ikke noe underholdning. Det er ikke noe elektrisitet. Det var ikke akkurat fristende å dra på ferie dit, men pappa var sånn, husk ordene hans. Han sa, dette er historie, du vil takke meg senere.
vi drar ikke dit fordi vi støtter Taliban, men jeg vil at dere skal oppleve dette, og jeg jo sjeleglad for at jeg fikk den muligheten nå da. Og en av de tingene som jeg ble vittne til var at vi skulle fly hjem til mammas hjemby Kandahar fra Kabul. Mm. Taliban hadde tre gamle fly fra 70-tallet som det ikke hadde vært service på gudene vet hvor mange år. De var jo under sanksjoner, så de fikk jo ikke reservedeler eller noe som helst. Det flyet, før det tok av, bare synet på det flyet var sånn, det kommer til å falle fra hverandre når som helst. Mm. Altså, jeg kunne banne på at den ene vingen var lavere enn den andre. Altså, det sto sånn på rullebanen. Og vi gikk inn i buken, gammelt russisk fly, og vi fikk business-class-setene, fordi jeg var den eneste som hadde kvinner med meg, altså moren min og de tre søstrene. Så vi fikk slippe inn først. Business-class var seks klappstoler rett bak kokpitten, og så var det et forheng, så de dro for forhenget, og så gardinen, så satt vi der, og så hørte at andre passasjerer kom inn uten at kunne se dem. Og så tar flyet av, ikke sant? Og det, jeg tenkte at det kommer til å falle fra hverandre, bare taxinga, jeg tenkte hvis, ja. Så vi taxer utover, tar av, alt går fint, og i et øyeblikk så føles det som en helt vanlig flight. Jeg hører piloten si, ja, velkommen til denne flyvningen fra Kandahar til Kabul. Kjære passasjerer, de av dere som har tyngre våpen må overlevere dem til vår kollega som kommer bakfra, og de med lettere våpen må levere dem til han som kommer forfra. Mm. Ja, dette er før Al-Qaida har blitt kjent. Jeg 17 år gammel. Mm. Jeg har ikke hørt om dette. Se på mamma, jeg bare, er det våpen ombord dette flyet? Og hun like sjokkert, jeg ser blikket hennes gjennom det burka-gitteret. Sjokkert, sånn store, store øyne. Ja, jeg hørte det jeg også. Mm. Og riktig nok så går gardinen opp, og da ser du liksom flyverter med fine uniformer og lange skjegg som bare kom med begge skuldrene fulle av patronbelter og kalasjen i koffer. Så de hadde jo noe sikkerhet ombord da. Alt ble låst inn på kokpitten. Men etter avgang? Etter avgang, ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Jeg er betrygget. Og så gikk jeg bak, for jeg ble nysgjerrig på den gjengen. Hvem er dette? Det var jo bare menn og unge menn. Så jeg gikk bak, for mamma insisterte på at hun måtte på do. Jeg bare, skal du gjennom den gjengen for å gå på do? Du får holde deg en time. For det der går ikke, for jeg tittet ut, så var det jo, jeg har aldri sett et sånt fly. Det satt folk, det var tre seter på hver side, og det satt fire karer i hver rad, oppå hverandre, og midtgangen var full av to karer ved hvert seterad, som satt oppå bagasjen sin. Så det var jo, i, ja, hele raden var jo blokkert, så det var håpløst å komme. Men jeg krabbet meg forbi, gikk bak og åpnet dodøren, der satt jo to karer, for det var jo ikke plass. Så doen var selvfølgelig i ustand. Jeg ble stående der, jeg orket å gå tilbake. Denne lange historien forteller jeg fordi jeg vil at dere skal vite hvem som var ombord dette flyet, som viser hvilket nivå Taliban var på. Dette var, jeg kjente igjen, for jeg vokste opp med norsk-pakistanere, så jeg kjente igjen fra stilen på klærne deres at dette var pakistanere. Og jeg snakker urdu, så det sto en kar som var omtrent samme alder som meg, begynte å snakke med han på urdu, og han ble jo helt satt ut. Og så sier jeg, dere er fra Pakistan, ikke sant? Ba, ja, hva gjør dere her? Jeg ble tvunget hit av faren min. Hvorfor er dere her? Det er jo ikke noe turistmål. Så jeg skjønte jo ikke. Nei, bror, vi er her, vi er fra Kashmir, og vi er her for å trene for jihad. Ok, hva mener du trene for jihad? Nei, jeg har bestått pistolkurset i Jalalabad, så nå skal jeg til Kandahar for å lære meg bruken av tyngre våpen. Og denne broren her, han er fra Tjechenia, han har bestått kurset for tyngre våpen. Han skal ta et kidnappingskurs ved flyplassen i Kandahar. Og han der er fra Usbekistan, og det var Al-Qaida. Mm. Hele flyet var stappfullt av Al-Qaida-folk og internasjonale jihadister. Og dette drev Taliban, drev rett og slett et universitet for terror. Og dette visste de jo om, ikke sant? Så selv om de ikke hadde ambisjoner selv for å ramme vestlige mål, så hadde de jo i aller høyeste grad tilrettelagt for at Al-Qaida kunne operere fritt, ikke sant? Nå var det jo ikke Talibans penger som drev disse stedene, det var jo penger fra den arabiske verden. Mm. Bin Laden var jo helt avgjørende der, han var jo, ikke sant, største, han trakk jo mange donorer. Så det var det som skjedde under Taliban de fem årene de styrte. Ja, jeg oppfatter nok dette, jeg blir sittende fast i ledningen her, oppfatter nok dette forholdet som litt mer tvetydig, og det er jo helt riktig som du sier at det var et massivt nærvær av internasjonale jihadister i Afghanistan under Taliban, og at det fantes store treningsleire og strukturerte kursopplegg. Jeg husker jo selv, jeg var på et minerydderkurs i utkanten av Jalalabad i 2000, ikke sant, og vårt vertskap gjør oss, det var meg og en kvinnelig kollega, gjør oss oppmerksom på at nabokompounden, det er en av Bin Ladens tilholdssteder. Ja, så vi burde holde huet litt
litt lavt, men de tok imot oss og hadde oss på en ukes trening med minerydding, eksplosivtrening og i det hele tatt. Men når jeg sier at det litt mer tvetydig, så det jo fordi at Taliban på samme tid som de la til rette for dette, gjorde det av mange grunner, blant annet tror jeg pakistansk oppmuntring om å gjøre det. Kashmir-elementet jo viktig her. Så forsøkte man også å begrense Al-Qaidas handlingsfrihet, ikke sant? Forsøkte å begrense bevegelsesfriheten, legge restriksjoner på bruken av kommunikasjon, og var veldig klar over at hvis Al-Qaida gjennomførte et spektakulært internasjonalt terrorangrep, så ville det være en trussel mot Taliban. Og for Taliban så den trusselen stor, nettopp fordi at Taliban selv bare opptatt av å konsolidere sin makt i Afghanistan. Jeg kjenner jo en som var protokollsjef, Wahid Mushtaq, var protokollsjef i UD. Han nå død. Han ble drept i Kabul for et par år siden i de store avrettingskampanjene av journalister og sivilsamfunnsaktivister tok av. Han var vel egentlig den første som ble tatt livet av der. Men han var i 2000-2001 protokollsjef i afghansk UD. Og utenriksministeren ga han da ordre om å reise til Pakistan og informere amerikanerne om at nå planla Al-Qaida noe spektakulært. Dette kom til å bli det største terrorangrepet noensinne. Dette måtte de vite og forberede seg på. Og utenriksministerens målsetting var jo da å skjerme Taliban fra konsekvensene av noe sånt. Men det Wahid ikke var i stand til å sette ord på, var jo hva dette terrorangrepet gikk ut på, hva detaljene var. Det visste han ikke. Så han gikk til det amerikanske konsulatet i Peshawar, rapporterte dette, og det forsvant i strømmen av hundrevis av andre varsler som kom inn til amerikansk etterretning samme dag. Og Wahid var jo selv helt fortvilet over dette, og til og med skrevet bok om det. Det var en dyp fortvilelse at han ikke klarte å avverge. Og dette viser jo også noen av uenigheten internt i Taliban når det gjelder dette, ikke sant? Det jo ikke gitt at lederen Mullah Omar ville autorisert denne misjonen til Pakistan. De er helt klare på det. De jeg har snakket med når jeg ber dem tenke tilbake på den tida, de sa at hvis vi hadde visst at noe sånt var under planlegging i Afghanistan, så hadde vi satt en stoppe for det. Så det ingen tvil om at Talibans toppledelse ikke var klar over dette. De tilrettela for at internasjonale jihadister skulle trene i Afghanistan for å støtte sine muslimske brødre i deres frigjøringskamp i Kashmir og ikke sant, mot russerne, i sentralasiatiske republikker og det ene og det andre. Men at Afghanistan skulle bli brukt til å planlegge dette spektakulære angrepet, det tror jeg ikke toppledelsen i Taliban var klar over. Det er i hvert fall det de sier. Skal vi snakke litt om... Vi må snakke litt om det store internasjonale bildet, må vi ikke det? Ja. Ja? Ja. Var det det du tenkte på? Jeg tenkte vi skulle snakke litt før det, at vi snakker litt om hva de faktisk, hvordan de styrer. Ja. Altså hvordan dette regimet ser ut. Ja, det et trist kapittel. For det veldig trist. Jeg husker at jeg, de første ukene i min rapportering, så var jeg veldig opptatt av å lytte til det faktisk Taliban sa. For det de sa var banebrytende. Det var ord vi aldri har sett komme ut av munnen på Taliban-ledere. Det var snakk om forsoning, det var snakk om amnesti, det var snakk om at vi faktisk på bakken ikke så disse store systematiske hevntoktene som man fryktet. Vi så at i Kabul så hadde de stålkontroll. Folk flest i Kabul oppfattet Taliban som tolerante, hvis man kan bruke det om den gruppen. De var veldig høflige mot folk i disse ulike sjekkpostene. Det er også veldig uvant. Taliban de kan bare krig. De vet ikke hvordan de skal sikre en by, men de gjorde en relativt god jobb de første ukene. Og det resulterte i at folk var betinget optimistiske. Og når jeg rapporterte om dette, så fikk jeg faktisk mange i min familie og norske afghanere som sendte meg en melding om at du har blitt veldig pro-Taliban. Min holdning var vi må prøve å gi dem tvilen til gode, fordi de sier de rette tingene. Det har gått 14 dager. Man kan ikke dømme denne gruppen basert på det. Og i mitt hode så var det som jeg sa til deg i går, Christian, store lakmustesten var denne overgangsregjeringen som hele verden ventet på. Der tenker jeg vi ser om de mener alvor med forsoning og inkludering og kvinner og det ene og det andre. Og da den lista kom, da var jeg i Beirut, da fikk jeg meg en kalddusj. Og da var det, ja. Det var nok vendepunktet for meg, og jeg holdt også ting åpent frem til det, men det var en gedigen skuffelse. Og vi vet vel egentlig fortsatt ikke detaljene bak det, i hvilken grad det var interne maktkamper,
Var det de som hadde stått for den militære suksessen som ble belønnet gjennom fordelingen av maktposisjoner? Men det som i hvert fall helt klart at de mer moderate røstene, hvis man kan tørre å bruke et sånt begrep, og moderat her betyr ikke politisk moderat, det betyr pragmatisk. Mm. Det betyr at man i hvert fall har vært nok i inngrep med samfunnet utenfor rurale områder i Afghanistan og Pakistan til at man forstår noe av hvordan internasjonal politikk fungerer. Så det betyr ikke at man ikke har blod på hendene og ikke har vært involvert i alvorlige overgrep, men det en viktig forskjell når Taliban skal forholde seg til verden rundt. Absolutt. Og de som hadde den type, har hatt den type eksponering og den orienteringen, de havnet definitivt i baksetet, om ikke i bagasjerommet, når maktposisjonene ble fordelt. Ja, for det vi så var at alle departement gikk til mullar. Altså folk med en religiøs utdanning. Ingen av de statsrådene, de ministerne, hadde en verdslig utdanning. Hva en mulla skal gjøre i et finansdepartement, hva en mulla skal gjøre i et utenriksdepartement, hvorfor utenriksministeren ikke snakker engelsk. Altså, det var så mange spørsmål. Flyktningeministeren er en ledende terrorentreprenør, har egentlig vært stått i bresjen for det jeg vil kalle industrialiseringen av selvmordsangrep og veibomber og kjøretøy. Stående dusør på 5 millioner eller 10 millioner dollar. Er det ikke 10? 10 kanskje, jeg tror det. Ja. Så det blir interessant. De har en minister med en stående dusør på hodet sitt. Og som flyktningminister så kan det jo være viktig å kunne snakke med det internasjonale samfunnet, men noen diplomater finner det litt krevende å... Ja, for han blant annet insisterer jo på å ha Kalakoffen sin rett ved siden av, sånn som Bin Laden hadde i alle videoene sine. Men Jan Egeland møter veldig, ja, du må jo møte dem hvis du er lederen for flyktninghjelpen, så er jo det din kontaktpunkt i Kabul. Definitivt. Så det en veldig spesiell gjeng de har satt sammen, og jeg møtte jo Talibans talsmann og spurte dem hvorfor de har plassert mullar i alle ministerier, Og det vi hører fra Zabihullah Mujahid, som en retoriker av rang, altså han kunne fått en kremjobb her hos First House på et blunk. Altså den fyren der, måten han presenterer Talibans regime på, du blir charmert av fyren. Ikke sant? Han rolig, han settes ikke ut av noen spørsmål. Han roen selv og klarer faktisk i ganske stor grad å forklare hva som foregår i hodet på Taliban, og klarer å formidle dette til det internasjonale publikummet. Jeg spurte han, hvorfor har dere plassert en mulla i Finansdepartementet? Og så sier han at nei, det ikke hvilken som helst mulla. Han hadde ansvaret for krigsøkonomien vår, så han kan en ting og to om økonomi. Han har hatt ansvaret for det i 20 år, og vi ser resultatet i dag, vi sitter i Kabul. Så han kan en ting og to om penger. Ja, så sier jeg at men det en annen ting. Det en ting å styre en krigsøkonomi, en annen ting å styre et land. Har han en formell grad? Nei, det har han ikke, men det ikke så viktig for oss. Det viktigste at vi har folk som ikke korrupte, som det gamle regimet, og at det internasjonale samfunnet med våre ministerer har partnere de kan stole på. For ingen av våre ledere har bygd palasser i Dubai. Ingen av oss har kontor i utlandet. Det ville forstått vært veldig dumt for Taliban å ha utlandske kontor. Og det skal de ha. Når det gjelder korrupsjon, det to ting Taliban har vært kjent for i alle år. Det å bringe sikkerhet, og så det, så å si, ingen korrupsjon. I den tradisjonelle forstanden. At penger skifter hender, det var jo helt vanlig i det gamle regimet. Så han veldig opptatt av at dette ledere som man kan stole på, de ikke korrupte. Og så sier han hele tiden, tar han dette forbeholdet, at dette en overgangsregjering. Gi oss litt tid. Vær tålmodig med oss. Vi har akkurat fått noe i fanget som vi selv ikke var forberedt på. Ikke sant? Dette kommer til å ta tid, gi oss litt tid. Vi kommer til å plassere teknokrater og eksperter i lavere stillinger i embedsverket. Men det ingen tvil om at lederne skal være fra våre rekker. Men så spør jeg han, hva med denne inkluderingen? Det jo etniske grupper her i Afghanistan som dere ikke har gitt noe plass til. Kvinner blant annet. Ja, kvinner kan i prinsippet bli ministre, men i denne omgang har vi valgt å droppe det. Og de kan ha andre typer jobber. Og det også bare vås, for jeg var jo utenfor departementet hans, så sto det en gjeng med kvinner som hadde iført seg burka, ikke fordi Taliban har påtvunget det, men fordi folk mener at det sikrere med Taliban ved makten, at folk bare tar den forholdsregelen og tar på seg burka. De sto der frustrert og prøvde å komme seg inn,
Så spurte jeg vakta, jeg sto på en liste, for jeg hadde jo informert om at jeg kommer. Jeg ble sluppet igjennom, de slapp ikke igjennom, og de var veldig frustrerte, så jeg gikk bort til hun ene. Jeg sa, hvorfor vil dere inn hit? Jeg jobber her, jeg jobbet her i 10 år. Jeg er enke, jeg har 5 barn. Jeg må jobbe, jeg trenger den inntekten. Og de nekter meg å jobbe. Så ser jeg på vakta, hvorfor får de ikke komme tilbake til jobbene sine? Og vi har jo ikke penger, sier han. Vi har jo ikke noen penger til å gi. Mennene som jobber her jobber frivillig enn så lenge. Vi har jo ikke råd til å gi lønninger til noen. Så derfor sier vi til dem, registrer navnet deres hver dag. Kom liksom og vis at du liksom har møtt opp. Så skal du få den lønna senere. Men da må du komme hit og signere hver morgen på at du har møtt opp til arbeidstida. Og når vi får de pengene som internasjonale samfunnet har frosset, så skal vi betale tilbake det vi skylder dere. Så i praksis så får ikke kvinner jobbe. Da lurer jeg på om vi skal bruke de 2 siste minuttene vi har til å si litt grann om fremtiden. Og jeg tror jeg kan varsle allerede at det blir ikke noe happy end her i dag. Men dette med penger, Talibans forhold til verdenssamfunnet, det er jo viktig. Og jeg vil jo si at Taliban, som vi har vært ganske tydelige på, har ikke gjort enkelt. De har ikke etablert et regime som det er lett å forholde seg til. Snarere tvert imot så har de gjort det nærmest så vanskelig som de kan. Selv om man kunne for så vidt sett for seg en mer brutal maktovertagelse. Det går an å tegne noen scenarier som ville vært enda mye verre her. Men regime og det vi ser gjennom utnevnelsen av regjering og den politikken vi begynner å ane ta form. Nå har de jo egentlig ikke på et prinsipielt nivå definert veldig mye politikk enda. Nei. Men det vokser fram en del ting gjennom hvordan de forholder seg til kvinner og utdanning, kvinners deltakelse i yrkesliv, kvinner i forvaltningen som du var inne på, som ikke lover veldig godt. Nei, de har satt ut så mange hindre på veien for at kvinner skal ta en utdanning og komme seg ut i arbeidslivet. Jeg har mistet tellinga. Og dette minner meg veldig om da de sist satt ved makten. Jeg var 17 år gammel, men jeg kom fra liberale Norge og stusset veldig over at jenter ikke fikk gå på skole, snakket med kusinene mine, snakket med mødrene som var lærere. De skjønte ingenting. Spurte Taliban-mullaen, lokale mullaen, hvorfor egentlig ikke jenter gå på skole? Nei, vi er midt oppe i en krig. Da kontrollerte de ikke hele landet. Panjshir var utenfor deres kontroll. Da brukte de det argumentet. Vi har ikke sørget for god nok sikkerhet ennå, så når krigen er over, så skal selvfølgelig alle jenter tilbake på skolen. Så skal det jo sies da jeg jobbet blant annet i Herat i 1999, gjorde feltarbeid, bodde der noen måneder. De lokale Taliban-ledernes døtre, de gikk jo på de hemmelige hjemmeskolene. Ja, nettopp. Ikke sant? Men i det store og hele så skolene stengt, og når du spurte dem, så var det sånn, ja, nei, det er fordi det er krig, og når krigen er over, så skal vi selvfølgelig åpne skolen. Og noe av det samme hører vi nå. Ja. Det er overgangsfase, gi oss litt tid, vær tålmodige, vi kommer til å tilrettelegge for kvinnelig utdanning. Ja, men dette var jo ikke et vestlig land. Det var allerede tilrettelagt. Ungdomsskolejenter var segregert. De gikk jo ikke på skole sammen med gutter, så hva er det dere ønsker å endre på? Nei, vi må ha kvinnelige lærere. Hvor skal du trylle de frem? Mm. Det er jo manko på lærere i utgangspunktet. Kanskje de skal ta flere klasser. En afghansk klasse har 40 elever. Skal hun ta 80 elever da? Hvordan blir den undervisningen? De hadde jo ikke svar på det. Så de finner på mange unnskyldninger. Men som vi snakket om i går, Christian, det er veldig vanskelig å forholde seg til disse Taliban-lederne. Det er vanskelig å stole på dem. Men det er en veldig viktig forskjell, Taliban 2021 kontra Taliban på 90-tallet da de satt for makta. Da var de jo totalt isolert fra hele verden. Det kommer de ikke til å bli nå hvis Vesten velger å vende dem ryggen. Taliban har sørget for at de har flere bein å stå på. Blant annet naboland, mektige land som Kina, som de allerede har besøkt før de tok Kabul. Kineserne tok dem imot med åpne armer. Kineserne er ekstremt opptatt av sikkerheten sin, altså uiguriske opprørere som finnes i Afghanistan, som kan bruke Afghanistan som et sted hvor de kan trene og komme tilbake og gjøre opprør og utføre terrorangrep. Det er deres fremste på en måte bekymring, og Taliban ønsker at kineserne selvfølgelig skal komme inn økonomisk og støtte dem. Vi har jo største reserven av litium i Afghanistan, som er den viktigste ingrediensen i bilbatterier og hele batteriindustrien. Det er kineserne interessert i. De har allerede sikret seg de største kobbergruvene. Så det samarbeidet der kan faktisk det kan bli et samarbeid selv om Vesten vender dem ryggen. Så Taliban står nok ikke så isolert denne gang
som de gjorde sist de satt ved makten. Jeg sa at vi hadde 2 minutter, men ja. Det fikk plutselig en null etter seg. Vi ble nettopp tildelt 20 minutter Oi. I bonustid, så vi kan prate litt lengre. Det var veldig hyggelig. Det betyr antagelig at døren ikke er låst, så hvis noen har planlagt at jeg er sånn at jeg er nødt for å gå, så er det sikkert lov, men jeg synes dette er veldig interessant. Så jeg snakker gjerne litt lengre, og ikke minst om dette med den internasjonale dimensjonen, med det som foregår i Afghanistan. Det En av de paradoksale tingene med dette landet er jo at dette på mange måter er et ganske uvesentlig land i verden, som likevel har dominert verdens medieoverskrifter og politisk oppmerksomhet i, ja, jeg vil si 30 av de 40 siste årene. Hele 80-tallet med den kalde krigen, så var dette på forsidene hver dag, og så dabba det betydelig av på 90-tallet, en 10-årsperiode. Men fra 2001 og fremover så har det igjen vært på medias forsider. Og ikke bare har det vært på medias forsider, det er jo en ting, men like viktig er det jo at det har vært utrolig sentralt i internasjonal politikk. Mm. For Norge og Norges pleying av våre relasjoner til våre allierte, så var jo en periode fra, jeg vil si, 2005-2006 og frem til 2013-14 Kabul, en hovedstad som var nesten like viktig som Washington og Brussel. Ikke sant? Det var der vi pleide relasjonene med våre allierte. Og da handler det ikke lenger bare om Afghanistan. Det handler om en masse andre sentrale politiske spørsmål. Der må man være, der må man ha skikkelig kapasitet for å markere seg som, en, som, en, som et land som det er verdt å regne med. Ja. Men hvordan blir det fremover? Ja. Det eneste jeg tenker er, hvis man ser tilbake på afghansk historie, nyere historie, så vet man en ting. Vender man Afghanistan ryggen, så vil det skape problemer for selv oss her i trygge Norge. Det så vi sist, og jeg håper vi lærer av den feilen. Etter at Sovjet var drevet ut av Afghanistan ved hjelp av afghanske frigjøringskriger og mujahideen, med hjelp fra vestlige land, så var Afghanistan et sort hull på 90-tallet, og det der fikk internasjonal terrorisme grobunn. Det ble et arnested for internasjonal terror. Resultatet så vi 11. september. Så jeg håper jo, hvis jeg kan ta meg journalisthatten og snakke som en afghaner, så håper jeg at den feilen ikke gjentar seg. At vestlige land og Taliban, selv om Taliban er de de er, at man finner frem til et eller annet samarbeid som gjør at man ikke går for full isolasjon. For da som Christian var inne på, Taliban er som en hvilken som helst annen politisk bevegelse til syvende og sist. Det er moderate krefter der, og det er ekstreme krefter der. Og hvis de går for isolasjon, de jeg har snakket med i Kabul på den siste turen, som er tett opp mot Taliban, sier at akkurat nå, tro det eller ei, så er det faktisk de moderate som har sittet litt i førersetet. De har ønsket dialog, de har sørget for disse evakueringene. Det var ekstremistene imot. Hvorfor lar dere alle disse forræderne gå? Det er jo etterretningsfolk, det er jo de som har drept våre brødre, og dere busser dem ut av Kabul. Men de ble bedt om å liksom holde seg i ro, fordi de moderate prøver å få skape et fint, et godt bilde av Taliban. Så snart vi ser, hvis vi ser at vestlige land vender Taliban ryggen, så kan de ekstreme få rett. Da kan de gå til de moderate og si, ja, hva fikk dere igjen for den fleksibiliteten dere viste? Dere slapp alle ut, og nå sitter dere her. De har vist dere ryggen. Ikke sant? De isolerer dere, de frosser midlene deres. Og da kan de ekstremistene blant Taliban få en mye større rolle. Og det lover ikke godt for afghanere, det lover ikke godt for det internasjonale samfunnet. Så jeg håper virkelig at man finner frem til et land for å få samarbeid. Men det er jo en viktig forskjell fra 90-tallet som du helt presist har sagt nå, og det er jo at Taliban er ikke avhengig av Vesten på samme måten som de var på 90-tallet. På 90-tallet så var det ikke så veldig mange alternativer. Nei. Vesten brøt i egentlig forbindelsen, og da ble Taliban isolert. Om Vesten ikke klarer å etablere en dialog med Taliban i dag, så er det ikke like klart at de blir isolert. De har mye annet å spille på. Vi ser på hvordan Taliban har agert de siste 10 årene, så har det jo vært en helt systematisk kampanje for å utvide kretsen av mulige kontakter internasjonalt. De skjønte selv at de var urimelig avhengige av Pakistan. 2009
2009-2010, da hadde blant annet FN, Kai Eide, som var FNs spesialrepresentant da, en dialog med Taliban, Mullah Bradar, som nå er vice statsminister. Han var kontaktpersonen. Og ble så arrestert av pakistanere i en felles operasjon med CIA i Pakistan. Amerikanerne var først jublende glad, for endelig begynte Taliban å levere terrorister, Taliban-terrorister, til de, inntil de forsto at dette handla jo om å stoppe en fredsprosess som Pakistan ikke hadde kontroll på. Ja, han ble løslatt. Dette var jo også et budskap som Taliban-ledelsen forsto veldig godt. Og særlig fra det punktet og fremover så ser vi en veldig systematisk bestrebelse på å bli mer robust gjennom å utvide nettverket av internasjonale kontakter. Man får allerede i 2011 en de facto representasjonskontor i Doha, åpnet som offisielt kontor noen år senere, og så begynner Taliban's politiske kontor, som er betegnelsen på disse folkene som sitter i Doha, og reiser rundt på statsbesøk til det ene landet etter det andre, og de har jo vært på utallige turer til Teheran og Dushanbe og Moskva og Beijing og alle andre relevante land i hele nabolaget. Og da er jo da, en ting er jo da de umiddelbare nabolandene. Det er klart at et land som Pakistan er veldig opptatt av å ha innflytelse på hva som skjer i Afghanistan fremover. India, erkerivalen, er jo også opptatt av det av helt andre grunner, og er kanskje det landet som har vært dårligst til å pleie relasjoner med Taliban. Men selv der ser vi, Christian, og her ser vi faktisk i praksis hvor pragmatiske Taliban er. Jeg håper noe av den pragmatiske tilnærmingen også smitter over på vestlige land, for vi ser en ekstrem gruppe som Taliban, som vi vet har vært støttet av Pakistan i alle år, velger å ha en dialog med India nå. Altså det er backchannels mellom Taliban og India, hvor det er full kommunikasjon. Og dette er erkerivalen til Pakistan. Det viser jo den selvstendigheten som også finnes i blant Taliban. Ikke sant? At ja, vi er støttet av Pakistan, og fiendene våre hevder at vi er på en måte skapt av Pakistan, men vi tenker på våre nasjonale interesser nå, og vi er interessert i å ha kontakt med inderne. Og noe av det de gjorde som ga litt håp, var at de faktisk evakuerte bortimot 200 diplomater fra den indiske ambassaden ut av Kabul. Dette er en ambassade som Taliban har rammet med selvmordsbomber i 20 år. Ikke sant? Med en gang de kommer til makta, så ønsker da krigen over for Taliban. Det er litt imponerende at i det øyeblikket de tar Kabul, så nærmest altså, symbolsk legger de ned våpnene og hjelper alle de som var fiendene deres, for å vise at nå er vi interessert i samarbeid. Krigen er over. Du er amerikaner, du har kriget mot meg, du har drept brødrene mine, men jeg vil ha en relasjon til deg. Det samme gjelder inderne. 200 indiske diplomater blir busset ut av Kabul til fly som ventet på rullebanen. Og faktisk de samme individene, de samme lederne og de samme soldatene som er spesialtrent for å utføre terrorangrep i Kabul, står i spissen for disse sikkerhetsoperasjonene som da plutselig sikrer de dagen før var satt opp og spesialtrent for å ta livet av med terroraksjoner. Det var det mest absurde å være vitne til. Jeg har aldri bodd på Sirena. Jeg bodde på Sirena denne gang. Da måtte Taliban til for at jeg bodde på Sirena, for da vet jeg at frykten for terror er liksom minimal. Og de gutta som står i porten ved Hotel Sirena, som sjekker bilen vår og ransaker meg og går gjennom bagasjen min, det er som Christian sier, det er folk fra den røde brigade. Dette er selvmordsbomberne til Taliban som rammet dette hotellet i alle år. Altså det er bare, hver dag jeg gikk inn og ut av det hotellet, så var det like absurd å bli beskyttet av de vi har fryktet i 20 år. Ja. Så Taliban har på en måte klart å omstille seg på en måte som mange ikke trodde var mulig. Det er mektige naboland som har en veldig pragmatisk holdning til det som skjer i Afghanistan. De står klare til å støtte Taliban, om ikke med en offisiell anerkjennelse, så nok til å holde liv i dette regimet. Det er nok av kanaler i et land som Afghanistan. Gamle presidenten Karzai innrømmet jo åpent at han var på en tur til Teheran og fikk kofferter fulle av dollar, flere hundre millioner, og hadde ikke noe problem med å innrømme det. Det er våre brødre i Iran som har gitt oss disse pengene. Så det finnes måter å holde liv i dette regimet på,
Pakistan selvfølgelig, iranerne, Kina har vi vært inne på. Jeg vet ikke hvilken grad russerne kommer til å på en måte støtte Taliban, men det er ingen tvil om at hvis Vesten vender dem ryggen, så betyr ikke det kroken på døra for Taliban. Vi vil kunne se at de klarer å styre dette landet i mange år fremover. Nei, det blir veldig spennende å se, og ikke minst det at både Russland og Kina, som jo for så vidt begge er stormakter, og med en i veldig, veldig forskjellig betydning, nå er mye mer engasjert i det som skjer i Afghanistan enn på noe tidligere tidspunkt. Det introduserer jo egentlig en hel kabal med jokere i dette spillet om Afghanistan fremover, og det er ikke så lett å si. Jeg tror ikke at noen av de er villige til å investere veldig tungt i Afghanistan, Nei. Men de er veldig opptatt av stabilitet og å forhindre terror. Helt riktig. De virker mer, det jeg ser når jeg har vært på bakken i Kabul, og det man leser om Talibans liksom, turer til Teheran og Moskva og til Kina. Nabolandene virker mer engasjert i det som skjer i Afghanistan enn det jeg oppfatter vestlige land er akkurat nå. Det er min personlige, og det lover ikke godt. Fordi det må en kombinasjon til. Hvis man virkelig vil afghanerne vel, så kan man ikke isolere Taliban. Og det verste man kan gjøre er å sette inn sanksjoner. Det er jo et alternativ mektige vestlige land alltid har hatt. Det kortet kan de bruke. Det gjorde de sist. Og gjør det i realiteten nå, ikke sant? De gjør det, i praksis gjør de det, uten å offisielt. Men vi ser hvordan sanksjoner ender, ikke sant? Nordkorea har vært under sanksjoner i 70 år snart, eller mer. Jeg vet ikke hvor lenge de har vært det, men det har vært så lenge de har eksistert. Med det regimet, har det skadet regimet? De sitter tryggere enn noensinne. Iran, 40 år med sanksjoner. Hva har man oppnådd der? Irak under Saddam, han mistet jo ikke makten på grunn av sanksjoner. Det var irakere som led under de sanksjonene. Så jeg håper vi lærer noe av den sanksjonspolitikken. Den gir oss en billig trøst, men i praksis så skader ikke det de regimene som vi prøver å ramme. Det er kun sivile. Og der må vi kort si litt om denne alt annet enn happy ending i Afghanistan. Ja, de krisene Afghanistan står overfor. Jeg tror ikke folk har forstått hvor ille situasjonen der er. Vi er opptatt av Taliban og alt dette, men hvis du tar Taliban helt ut av ligningen, så står altså Afghanistan overfor en sultkatastrofe. De er allerede midt oppi den. Det er tredje året, tror jeg, på rad med ekstrem tørke. Det er akutt matmangel. Økonomien har kollapsa. Midlene deres er frosset i utlandet. Afghanere som var heldige nok til å ha noen penger inn på kontor i afghanske banker, får ikke de ut. Man er redd for at bankvesenet skal kollapse hvis alle skal drive og ta ut pengene sine. Så de har satt en grense på $200 i uka. Og det har resultert i lange køer utenfor bankene. Jeg møtte folk som har ligget utenfor banken i 48 timer for å få de $200. Du har hundretusener av offentlige ansatte som står uten lønn. For Taliban har ikke penger til å betale dem. Så det er så mange lag med kriser som landet står overfor, at i ytterste konsekvens så er det ingen tvil om at hvis hjelpen ikke kommer, hvis man ikke får til det samarbeidet som vi har snakket om, mellom Vesten og Taliban og naboland, så frykter jo de fleste eksperter at man vil se en sånn exodus ut av Afghanistan. Millioner av mennesker som ikke ser annen utvei enn å komme seg ut. Vi vet hvilken vei de kommer til å ta. De kommer til å komme mot Europa. De vil møte en stor port i Tyrkia. Og jeg tror Erdogan, utspekulert, smart, pragmatisk som han er, vi sier til EU, ja, i tillegg til de 2-3 millioner syrerne har jeg nå 1 million afghanere her. Hva skal jeg få for å holde dem unna Europa? Han kommer til å bruke dem for alt det er verdt. Og likevel så vil folk klare å komme seg til Europa. Så om ikke for annet, så tenker jeg at av egen interesse så bør vestlige land tenke litt på det de er i ferd med å gjøre nå i Afghanistan. For konsekvensen av isolasjon, konsekvensen av å ikke gjøre noe i Afghanistan, og bare vende ryggen til, vi kommer til å merke det. Vi kommer til å merke det her i Europa. Og så er jo problemet her også, tenker jeg, at selv om mange av disse nabolandene er svært interessert i å opprettholde en politisk dialog med Taliban, og opptatt av at de skal klare å stabilisere landet sikkerhetsmessig og politisk, så er det ikke nødvendigvis så fryktelig opptatt av om det går med noen afghanere i en humanitær katastrofe.
De kan bruke humanitær støtte som soft power, som det heter på dårlig norsk, sende inn noen lastebilkolonner med vete og matolje, men den store systematiske humanitære innsatsen som trengs for i første omgang å hjelpe mange afghanere gjennom den vinteren de står overfor, den kommer ikke til å komme fra landene i regionen. Det vet vi. Det vet vi, og det dummeste vi kan gjøre som vestlige land, jeg har snakket med Taliban-ledere som sier at bare vi får disse midlene våre, så ikke vi ber ikke om almisser, vi ber ikke om nødhjelp. Vi klarer oss, for vi mindre korrupte enn det gamle regimet. Så hvis vi får en milliard, så får vi mye større resultater ut av den milliarden enn det gamle regimet fikk, for der forsvant 90% i korrupsjon. Så gi oss midlene som tilhører landet, og vi klarer oss selv. Vi trenger ikke hjelpen deres. Og der tenker jeg, der de inne på kjernen. Hvis vestlige land virkelig vil teste Taliban, la dem få disse midlene og se om de klarer seg. For så lenge man har frosset midlene til Taliban, så vil Taliban kunne si til lidende afghanere, våre hender bundet. De gir oss ikke pengene, vi har ikke råd. Vi klarer ikke å hindre denne katastrofen. Så de kan slenge det ansvaret over på Vesten. Grunnen til at dere dør og lider, det er ikke fordi vi har kommet til makten, det er fordi de ikke gir oss pengene våre. Hvis de pengene kommer, så har Taliban et forklaringsproblem overfor afghanere. Hvis lidelsene fortsetter, så har jo de åpent lovet at vi skal ta vare på dere så lenge vi får de midlene. Men de midlene ikke her, og da lider dere. Så det ikke i internasjonal sammenheng, så de 9 milliarder dollarene, det småbeløp, ikke sant? Men politisk sitter det selvfølgelig veldig langt inne å gi fra seg de midlene. Jeg vet ikke hva man håper på i vestlige land, at ved å holde tilbake de midlene og presse Taliban, så kan man presse frem en endring hos dem. Da har man virkelig ikke forstått mentaliteten til denne gruppen som man har prøvd å krige mot og prøvd å forske på i 20 år. Dette en gruppe som aldri kommer til å la seg presse til endring. De sier det åpent. Ha en dialog med oss, og vi kan kanskje komme frem til en enighet om noen fellesnevnere. Men den afghanske naturen, det sitter i ryggmargen. Om afghanere blir presset til noe, så stritter de imot. Det sies, det et gammel på en måte en historie som afghanere vokser opp med. Det gjeveste en muslim kan oppleve er å dø og ende opp i paradis. Du lever dette livet for å komme, du lever dette livet som en god muslim for å havne i paradis. Det er liksom, dette er bare en fase i livet, det er der vi ender. Så målet til alle muslimer er å havne i paradiset, men så sier de om afghanere at hvis du tvinger en afghaner, så vil han nekte å bli med deg til paradis. Men hvis du er medgjørlig med han, og overtaler han, så blir han med deg til helvete. Og det er det Taliban opplever nå. Hvis de føler at de blir tvunget til noe, så kan det være det mest fornuftige forslaget du legger frem for dem. Det er bra for deg og landet ditt. Men hvis han føler at det er tvang inn i bildet, no way, han kommer ikke til å rikke. Ikke sant? Da har vi brukt bonustida vår, så da tror jeg vi skal avslutte vår passiar der, og så åpne opp for spørsmål. Det er et stort spørsmål. Spørsmålet er, hvorfor forestilte Vesten og USA seg at man kunne skape et vestlig demokrati i Afghanistan? Hvordan kunne man pleie den forestillingen? Ja, det kunne vi hatt et nytt seminar om. Det er ikke sånn typisk sånn på tampen spørsmål sånn. 2 minutter igjen, skal vi ta det? Nei. Kortversjonen er jo at, som Joe Biden selv har sagt veldig tydelig i det siste, primært den opprinnelige målsettingen hadde ingenting å gjøre med demokrati og nasjonsbygging. Det var å hindre at Afghanistan igjen ble et arnested for internasjonal terror, og underteksten er da terror rettet mot oss, mot USA og USAs allierte. Og så ballet det jo på seg å komme inn veldig mange andre målsettinger etter hvert, og det tok ikke så mange år før dette var et omfattende nasjonsbyggingsprosjekt. Allerede i Bonn-avtalen, fredsavtalen fra november-desember 2001, så lå det jo et ambisiøst demokratiseringsprosjekt. Og jeg tenker at på mange måter så ble Bonn-avtalen med en ambisiøs kalender for formelle demokratiseringsprosesser, men uten et egentlig innhold og uten en på en måte avstemning mot hva som virkelig skjedde politisk og sosialt i det afghanske samfunnet, det ble jo
oppskriften på en katastrofe, for man tikket av, man kom til de oppsatte datoene, og man hadde fått konstitusjonen på plass, man hadde gjennomført valg, alt så ut til å gå helt på skinner. Men problemet var jo at det var ikke de skinnene det afghanske samfunnet beveget seg på. Det var, Nei, jeg tør påstå, Christian, at hvis man hadde ikke gjort de feilgrepene som vi nå vet at man gjorde, så kunne man lykkes med denne utskjelte nasjonsbyggingen i Afghanistan og fått på plass et eller annet form for demokrati i Afghanistan. Og feilen jeg sikter til er, en, at Taliban ble jaktet på. Mm-hmm. Enig. At man ikke gikk for forsoning. Og det andre hadde jeg hodet nå, og det typisk at man dette ut. Men, min andre faktor ville være intensiteten i krigføringen, helt riktig, måten den ble innrettet på, særlig i sør i de tidlige årene. Nettopp. Den aggressiviteten gjorde at veldig mange afghanere vendte seg mot alt Vesten sto for. Mm. Jeg var i Afghanistan i 2005, og så et av de første valgene som ble gjennomført der, det var en euforisk stemning i Kabul. Mm. Og den følelsen vanlige afghaneren hadde da han visste at min stemme faktisk teller, for første gang i historien skal jeg gå og velge min leder. Altså det var en opplevelse de aldri hadde hatt. Mm. Altså folk linet opp utenfor valglokalene. Og den dagen så fikk jeg en følelse at fysøren, dette kan lykkes hvis man gjør det på den rette måten. Men aggressiv krigføring og jakten på Taliban gjorde at man fikk et ganske omfattende opprør. Man fikk lokalbefolkningen ute i distriktene mot seg, ikke sant? Mot alt det Vesten sto for, og da var det dødfødt på en måte. Mm. Ikke sant? Så hvis man ikke hadde gjort de to tingene, så hadde man klart å få på plass. Det hadde ikke vært et vestlig liberalt demokrati, men man hadde ikke sett angrep på jenteskoler, man hadde ikke sett angrep på veier og broer og helsearbeidere og vestlige borgere. Jeg tror ikke det hadde skjedd. Men det alltid lett å være etterpå. Mm. Mm. Nei, men det et kjempegodt spørsmål, og når jeg sier blir Afghanistan også muligens et fokus for internasjonal politikk framover, så det jo litt dette jeg sikter til, ikke sant? Det klart at Afghanistan i seg selv ikke så viktig for Kina, men indirekte så Afghanistan veldig viktig. Kinas store Belt and Road Initiative, det har jo egentlig sitt pilotprosjekt i Pakistan gjennom såkalt China-Pakistan Economic Cooperation. Kina har investert ekstremt mye i relasjonen til Pakistan. Og her det jo også en overordnet global supermaktsdimensjon, for mens USA over de siste 15-20 årene i økende grad har styrka forholdet til India, samtidig som de har forsøkt å ikke sette forholdet til Pakistan over styr, så har jo Kina da styrka relasjonen med Pakistan. Og jeg har reist i Pakistan i 30 år, og kommer du til Pakistan i dag, så det jo et helt annet samfunn, det en helt annen politisk debatt. Den kinesiske innflytelsen er enorm. Delvis kjøpt, men selvfølgelig også handler dette om politikk og økonomi. Og Kinas innflytelse i Sentralasia, der man delvis samarbeider med, men også i stor grad rivaliserer med Russland, jo også selvfølgelig viktig her, og dette betyr jo at for Kina så blir afghansk stabilitet veldig viktig, fordi ikke bare man redd for at Afghanistan i seg selv kan bli en kamparena, men det kan også ha en smitteeffekt. Og hvis du begynner å få uro i dette større området, så står jo hele liksom den fysiske, konkrete infrastrukturen av Belt and Road Initiative, som jo Kinas visjon for sin fremtidige rolle i verden, intet mindre, det står på spill. Så dette potensielt veldig viktig. Samtidig så Kina livredd for å bli dratt inn i en rolle som ligner på den USA og Vesten har hatt de siste 20 årene, ikke sant? Å sitte der med ansvaret for dette konkursboet, sett fra Beijing-perspektiv, kanskje til og med bli dratt inn militært. Kina har jo aldri prosjektert militærmakt, eller brukt militærmakt aktivt utenfor egne grenser, og ønsker jo fortsatt å unngå det så lenge man kan. Så jeg tror jo det Kina vil leite etter nå, og denne situasjonen har kanskje kommet litt overrumplende på de også. Det de vil leite etter vel antagelig måter å bidra til å stabilisere Afghanistan på, uten å bli dratt inn i for stor grad, og uten å bli sittende med ansvaret.
Nei, det nesten ikke noe mer å legge til. Jeg tror kineserne holder seg for nesen når de strekker ut en hånd til Taliban. Dette er ikke et regime de ønsker egentlig å samarbeide med, men det er flere hensyn de er opptatt av. Det er denne spillover-effekten, og ja, det er flere naboland opptatt av. Selv om Taliban ikke utgjør en trussel per se for naboland, så er det faktum at de har klart å nedkjempe verdens mektigste militærmaskineri og komme til makten med sitt islamistiske ekstreme syn, det er klart det motiverer veldig mange andre frigjøringsbevegelser rundt omkring i den regionen. Og det er veldig mange naboland bekymret for. Så det er en bekymring kineserne har. Så er det dette med, ikke sant, separatister som holder til i Afghanistan, som er en del av Taliban. De er veldig opptatt av at de ikke skal få fritt spillerom i Talibans Afghanistan. Det har visstnok Taliban kommet med lovnader om, men det er vanskelig å kontrollere disse gruppene. De holder også til i Pakistan. Det er de to hensynene der. Og om kineserne klarer å få til et samarbeid, en working relationship med Taliban, og de i tillegg klarer å få tilgang på mineraler og gruver, så kan det bli en win-win-situasjon. Det er ingen tvil om at kineserne snuser på muligheten for å få satt klørene i disse reservene av litium i Afghanistan. Det er ganske store ressurser. Og selv om kineserne holder seg for nesen, så er de nok ikke like opptatt av menneskerettighetsbrudd og kvinners rettigheter. Sånn at et stabilt Afghanistan under et repressivt Taliban, det er kanskje sett fra Beijing et bestefallsscenario. Ja, helt riktig. Dyster fremtid, det er ikke hyggelig. Ja, det ble ikke noe happy end på spørsmålsrunden, heller. Yes. Da sier vi tusen takk for oss, tusen takk for oppmøtet, tusen takk til alle som har fulgt oss digitalt, og igjen, tusen takk for invitasjonen, takk for samtalen, Yama, veldig spennende. Jeg har vokst opp med analysene til Christian, så det veldig morsomt å sitte på scenen med han, så det har vært veldig hyggelig. Veldig interessant. Tusen takk.